birthday songs. We start in Norwegian, then we go Swedish, then we go English. After that, we go Chinese, and we keep on going. So we start in Norwegian, and we start now. Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle I ring omkring deg vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke nei, en snu og som knekk danser for deg med hånd og sprett og spring. Ønsker deg I hjertet alle gode ting og si meg så, hva vil du mere? Gratulere.